Rhododendro. Rhododendron. Rhododendro. Rhododendron, ikke? Rhododendron. Rhododendron. Nå skal vi google. Det er ronde. Det er rhododendron. Rhododendro. Rhododendron. Rhododendron? Ja. Ja, der har de hele et rhododendro-skoggreier der. Herregud. Se på det. Rhododendro-skoggreier. Kos oss. Oi, der er det! Nei, her er det bare drittbensin. Ja, men... Du kan jo fylle vanlig 95 blir kan du det? Andre. Kan du vel? Jeg fyller akkurat det. Det har Tore sagt at jeg ikke skal gjøre. Einar, ja. Det har tatt kortet mitt. Forsvant inn i maskinen. Nei. Du, maskinen tok kortet mitt. Har du ferske boller med rosin? Det har jeg. Å, ja. Så gøy da, Jan. Nå er jeg gleder. Dersom jeg spiser pizza, så er det Dr. Ottiker. Dr. Ottiker. Dr. Ottiker, ja. Ja. Jeg vet ikke hva. For nå så ikke den der pumpa i foran deg. Ja, det kunne jeg lett ha gjort. Jeg har gjort det før. Har du det? Kjørt fra pumpa di? Rev opp alt sammen. Nå skal jeg bare fortelle en liten historie fra i går. Det er sånn derfor jeg slipper å ha radio i bilen. Jeg tror også vi har hatt sex i store orger. At vi, hatt masse, at vi var sammen med... Er det her Lampeland? Nei, det er Rust da. Oh, ja. Det har aldri vært et sted hvor det har vært så masse utstoppede dyr. Ja, det er jo ikke utstoppet dyr, for jeg er helt presis, men... Nei, men så gøy. Hvor er det bjørnen er henne? Men kanskje vi hadde fått lov til å ta et bilde? Jeg er veldig tusen takk for oss i dag. Du har bilder da? Dere har en fortsatt fin dag til. Blir du filmet? Å, ja. Hva spiser de, tror du? Nei, de spiser en mus, i motsetning til deg. Ja. Klipper av halsen? Einar, det er sånn ballettkrig. Med så dyp utringning, du er bare nei. Jeg skal bare sjekke nå. Hva er det du skal sjekke? Jeg sier ikke. Ah, puh, vi kan gå videre. Og det er noen du har ligget med? Var det det? Ja. Hva er det du lager for lyder? Nei, ikke lager de lydene. Fugler flyr høyt over vannet. Ikke syng på det, setter vi. Du har ikke noe kort å strikke. Nå føler jeg meg litt som Pogba. Han vet ikke hvordan Pogba ser ut. Det er i hvert fall helt... Det er rimelig. Nå ser jeg ut som Pogba. Du ser ikke ut som Pogba. Det gjør jeg nå. Han har ikke langt hår, han. Nei, nei. Veldig, men han tar på sånn strikk. Nei, han gjør han ikke. Jeg tror han hadde lyst til det, i hvert fall. Men nå er jeg litt svett i stumpen. Men, du vet du hva, jeg tåler det. Jeg er veldig... I'm always clean as a whistle. Vet du, akkurat er det et rumpehøl jeg tror det ja. Er... Det lukter blomster, jeg lover. Forsvarlig rengjort, ja. Så er det ditt. Du vet tipset mitt. Jeg husker jeg lærte deg med listerin. Bare ta litt sånn på fingeren sånn. Listerin? Litt bare sånn etterdønningen av listerin. Så blir det enda friskere baki der. Sånn at man skal komme ut med, med en bedre ånde etter å ha vært på besøk. Ja. Ja. Det er de gule der. Det er de gule. Ja, det er de har jo det verste av at det de som er mest straighte har kledd seg mest gay. Sykt mye kjekkasser, men du er altså en skikkelig dårlig wingman. Følger, ser du ingenting, liksom? Du har gitt meg sex! Men vi kan, det kan jo være at jeg ga deg sex når jeg var i mine før helt, dager. Helt vilt. Ja, det var vilt. Det var en opptur på kontoret. Ja. Den gangen var jeg nice part av meg. Er du homofil? Ja. Jan! Fordi for meg så er ikke brød mat. Ja. Kan du ta bildene med deg? Ja, nå, ja, da skal vi bare... Unnskyld meg. Vi tar bildene. Det jeg sa til Jan akkurat var at vi må begynne å gå litt fortere. Vi har ikke tid til å ta så mye bilder. Men akkurat den situasjonen tyder på at mye har gått galt. Kan Siri ta et bilde med deg? Ja, det kan du. Og i hvert fall med de vippene der. Alt handler om utseende på politikerne. Ja. Hallo! Går det bra? Du kan ha på deg bena. Jeg kan ha på beina, ja, men jeg tenkte jeg tar meg skoene. Sko, beina baller jeg på. Det er greit. Oi, oi, oi! Jan! Har du ikke sett det for deg, Einar? Ja. Men du kan ikke ha det i stua der hvor du skal sitte. Nei, jeg vet. Det er helt umulig. Kan ikke du sette deg der og se hvordan jeg ser ut når du sitter her og ser på TV? Ja, da sitter jeg her, liksom. Nei, du kan ikke. Kjempe stor. Ja. Her kommer det ofte en hauk som tar en høne. Nei, en due. Her er badet. Einar. Og skuffer. Penispumpa mi. Det er bare en av de. Jeg brukte den før i dag. Jeg er ferdig. Jeg ser det. Så her er... Det er forsvannet mitt. Det er bare... Ja. Og Porsche-godterier. Det vil du ha, det, Jan. Nei, jeg vil ikke.
det jo da 23 mennesker som du i kontakt med hele tiden, ja, som jobber for deg, mm-hmm. som en utgift for deg. Mm-hmm. Det hadde ikke vært fint å få kuttet litt i det? Eller du vil ha alle? Ja. Ja, ja men blåst i det nå, kom deg inn på Mac'en. Ikke lese, du må ikke lese passordet. Å nei, unnskyld. Ja, det helt riktig. Unnskyld. Vent litt bare i halsen med nå. Skal vi bare se her igjen? Ja, nei. Jeg kan ikke se på det. Nei. Ta bort alle bildene, og så... Ja, jeg skal ta bort bildene, jeg skal bare se en ting. Du har ikke lyst, skal jeg bare vise deg ett kult bilde? Fra kalenderen min. Synes det gøy? Okay, nå skal jeg ta det bort. Ja. Vent, Einar. Finn en nettleser. Ja. Vi skal få nettbanken. Einar, bare vent litt. Det jeg ikke forstår nå, hvis jeg legger ned på lite vindu, gul, minus... Og nå hadde jeg ringt til Kristoffer. Ja. Sånn, og så kommer det... Engangskode. Engangskoden din. Da må du ha... har du en liten brikke? Nei. Brikke? Ja. En sånn kodegenerator. Hæ? Ja, for du har aldri logget i nettbanken før. Nei. Nei. Nå skal vi gå inn. Nei, nei. Jeg elsker deg, Jan. Jeg elsker deg. Ja. Jeg skal bare vise deg. Naboen min er gay. Kommer ikke å flikke der. Jo, jeg skal vise deg etterpå, Einar. Se bare her. Du skal ikke vise deg, jeg skal prøve å hjelpe deg. Vent da, jeg gjør det. Jeg kommer. Et sekund. Et sekund, Einar. Hvor er jeg skulle? Har du lyst som en avslutning å feire og se på bilder av oss? Se for det her. Jeg har tatt meg, dette er Gucci, har jo eget skau. Det der er ikke skau-antrekk. Dette er flott her, ikke sant? Du har høye sokker. Jeg har til og med tatt meg Gucci sokker. For at da kommer ikke flotten. Ja, ingen av oss har noen kompetanse på sånne ferskvannsfisker. Kompetanse på fisk, det er det dummeste jeg har hørt. Det er som jeg sier at du har kompetanse på golf. Det er bare til å slå med den idiotiske kølla. Der kommer det. Du kan mye, altså, Einar. Tror du det? Nei, hvis jeg får så mye som et ben, det er som om jeg har fått eggeskall i omeletten. Det er derfor jeg bare spiser eggeviter på boks. Hva er det du fisker etter nå, egentlig? Er det maneter? Ja, eller filéer, da. Ja, det er det ikke her. Det er ikke frittvoksende filéer i lutvann. Her står jeg på rulleskøyter og holdt på. På rulleskøyter. Ofte så tok jeg, for jeg hadde ikke penger til bussen, så fikk jeg rulleskøyter. Da stod jeg på rulleskøyter fra Gullset til Sønderen. Ja, sier du rulleskøyter? Ja, hva sier du? Rull. Jeg sier rulleskøyter. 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 Altså, jeg er fra bygda. Det er deilig å holde på. Jeg tenker meg. Familiært. Se en sommerfilm, kan du ta sette deg på hvis du kjeder deg? Uff, nei, sånn skal vi ikke snakke deg. Sånn pleide jeg aldri å snakke når jeg kjørte hjem til mamma. Nei. Du lå med noen damer her. Ja, men de var, husk, jeg var så ung. Vi visste ikke at det var mulig. Det var litt sånn, å, det var veldig skummelt. Men derfor så var det litt mer sånn rolig sex. Ja? I de årene her, jeg var jo 12 år gammel. Så det var jo... Men det rare, jeg skal bare vise deg en ting her, som jeg synes er kjemperart. Og så hadde jeg soverommet mitt her. Det kom jeg til å tenke på også, det var også en annen fra Larvik. Ja. Men det var en gutt. Det tror jeg var når jeg inne. Skjedde der. Tar i bilen, vi. Ja. Vet du hva jeg kaller de buksene der for noe? Nei. Penisfremhevende bukser. Ja, og det er veldig viktig. Ikke for meg. Nei. Ja, for det får litt høyde på bakhudet. Ja, det er bra. Men det trengs det. Ja, jeg vet. Å, Kim Jong-il! Se på han. Einar, du er jo mye kjekkere enn det. Åh, det er det flotteste komplimentet jeg har fått i hele mitt liv, Jan. Er det det? Vi skal bo på samme rom. Vi skal bo på rom 101. Er det sant? Men da kan jeg jo ikke pule. Ja, du må spørre pent først, da. Åh, ja. Hvis jeg er i barn, kan du pule deg. Åh, ja. Da må du rydde opp etterpå, for det orker jeg ikke hvis det er noe sånn søl. Se på den stolen. Det er noen sittet og hatt seg. Hva dette er for noe? Dette er en engelsk spesial, en delikatesse som heter... Antiskrimat. Det var... Hva er du for en, lille din? Hallo? Hvem er min? Altså... Einar, det er masse dyr. Jeg bare nevner at det er masse dyr på gulvet. Det ligger sånn. Ikke naken? Du kan ikke være naken ved siden av meg. Einar, jeg har aldri sovet med klær på. Jeg kommer ikke til å begynne nå. Det må du tåle. Du har jo sett en naken mann før. Jeg har sett det før, ja. Så hadde dusjen på ungdomsskolen, for eksempel. Ja. Men det verste av alt, Einar, det er jo at hvis jeg skal... Var det verste av alt? Hvis det skjer noe i senga her, så må du sove i det. Sove i det? Du må sove i gammel moro. Herregud, her ligger vi. Ja, det er et forslag. Ja. Ta et eget rom.
Er det sant? Ja, selvfølgelig er det sant. Du kan ha deg oppe her, du klinger. Tuller du? Nei, du kan ikke ha deg liggen oppe her. Nå hadde jeg begynt å glede meg. Det koster sånn 700 kroner natt her. Vi tar to rommet. Hadde ikke du gledet deg litt der? Nei, jeg skal ta insekterommet. Du kan få en annen tasje, så skal du slippe å tenke på det. Det er ikke så mye insekter her oppe. Bare hyggelig.